var din tanke rundt disse produktene, har du sett det til før? Skal jeg ærlig, det første jeg tenkte jeg så i denne her, så tenkte jeg på en sånn film, sånn Hollywood-film, altså sånn sjangmanna, ja. Ja. Sånn som du har i videokameraet ditt. Men det er åpenbart ikke det bedre. Nei, dette her er varmefolie. Når vi legger under i alle oppholdsrommet, så er det veldig godt å ha dette under gruppa. Ja, så hvis du varmer gruppa, så ligger det en sånn? Eller så, en liten sånn her, ja. Og så er dette varmekamera. Det har du på bad, og det er litt mer sånn tradisjonelt da, for å varme opp gangen på bad. Er det sånn at du kan putte den inn i kjøkkenet også, mulig? Ja. Vi er der. Kan jeg installere en bedre annen her med installere? Ja, jeg må se på det. Nei, jeg tror ikke vi har installere, men først hvis folk er så tid til å melde opp oss og meg.